Jeg heter Eirik, jeg 22 år og fallskjermjeger. Som fallskjermjeger så jobber vi bak fiendens linjer. Det vil si at vi ligger på overvåkningsposter hvor vi observerer fienden. Det kan være fra 2-3 dager opp til en uke. Det å være fallskjermjeger gir meg en selvtillit. Jeg blir sikker på meg selv. Det gjelder også ting som skjer her i Forsvaret, men også personlig i det sivile livet. Du tør å ta utfordringer og søke mer utfordringer. Du lærer at du synes det er gøy å presse deg selv og lære nye ting. Det som kreves for å bli fallskjermjeger, det er grunnleggende fysisk styrke. Men det som er desto viktigere er det å være sterk mentalt og psykisk. Å kunne ta de utfordringene og aldri gi seg. Det er viktig. Du må ikke være supermann for å bli fallskjermjeger. Det er kun hodet ditt å gå på. Hvis du klarer de fysiske minstekravene, så er det kun hodet ditt som stopper deg på opptaket. Hvis jeg skal gi et råd til de som vil bli fallskjermjeger, så er det å trene mye og gå med sekk. Det er viktig å få den grunnleggende styrken der, for det spiller en stor rolle på opptaket. Så er det å gå inn i seg selv, tenke over arbeidsoppgavene, tenke over det du skal gjøre, og aldri gi det.